Brems igjen jager opp gutta, virka solid og med selvtillit bak der. Vært en tydelig leder på den til Nybergsund-laget I andre gang. Vært solid. Svinger den fint inn, og Brems får en hånd på den. Der, går tilbake ballen Torp. Skyter Torp, og det god redning av Brems. Tenker Lia Fredriksen med innlegg. Der Breistøl, som er vel først på den hodeduellen, men hedder jo den via Ramon Hoffmann. Mye likt, veldig ungt lag nesten hele sesongen. Så kommer passningen til Håkstad. Ja da, kommer til avslutning der. Helt heldig med på plass på Jessheim stadion I dag for å følge med denne kampen her. Andre omgangen her. Halstensen som slår inn. Der kun Brems som plukker den opp I fast grep. Så av bortlaget, og så skyter holder ballen I laget, Arne Ravndal som prøver seg på Brems der, kan du ta den? Og det gjør du! Veldig god mulighet! Og den Gjøviklin og rock en mulighet, og prøver seg på en liten den har Brems Nybergsund sin ballvakt, kontroll på. Spilles det Rocky Lekai og Ryan Linnelsen som ligger oppe på topp og skal sette press. Så Nybergsund ikke kommer I gang bakhandteil, vel I tanken. Søker Kisa. Lillestrøm 2 mot Trøyfoss 2, det 0-0 fortsatt. Ja. Det har kommet av flere muligheter I andre omgangen her også, Sunde, uten at det vil seg. Ja, flikkes det fint. Kaster tidlig inn mot Rocky Lekai. Krokstad, jeg tror at han tar den sjansen, og den gjør han... hos gjestene. Som I aller høyeste grad trenger de poengene til fart. Godt gjort av han som for dagen stopper, finner Braut Brunes, som prøver. Så har også Ullkisa 2 økt til 2-0 mot Stovner. For høyt for LSKs nummer 14.
en kroatisk spiller, så sånn I utgangspunktet så kommer de jo fra nasjoner. De vant med å spille. Frispark. Det en hoftesving der som men det ender jo da ikke I denne skaden. Skadespilleren han svarte riktig på spørsmålet om stillingen var Vinogrodski om keeperplassen. Første kampene har det best vært så til. Ut mot Hoffmann. Banker den inn Koroma. Brems lar den gå ut.